ser vi at Skiforeningen gjør en kjempejobb for å hindre at skinnrens blir like skrapet opp som sist. Så her legger de ut rikelig med snø og skal preparere løypene for i kveld. Hei, og velkommen til Holmenkollen igjen. Ikke lenge til Oberg Skigåkarusell nå. I dag er det tirsdag den 17. I dag har jeg spikerfeste på basevoks i bånd og HF blå. Jeg har akkurat forsert Hellebakken, det sitter helt strøkent. Forrige gang så var det jo litt grann småstein og grus i sporet. Dette vil jeg nesten si er borte. Skiforeningen gjør en kjempejobb med å få ut rikelig med ny kunstsnø og legger en skikkelig sål i bånd. På onsdag så er det ifølge Yr litt grann væromslag. Det skal falle en del snø fra mellom 3 til 5. Det er ikke sånn utrolig mye, men det vil være nok til at vi må gjøre om litt grann på smøretipset. Jeg vil fortsatt fremme basevoksen og HF blå. Dette kun for å bygge opp. Og så vil jeg legge HF rød nok en gang i tråkket og over hele eller innenfor hele da smørelomma etterpå. Dette for å få optimalt feste og bedre glid. På glid så vil jeg anbefale HF rød og C22 kloss rotokorka inn to ganger. Dette er mitt tips, og jeg håper du bruker det.